Vi skal besøke Berit Berntsen, også kalt Tante Berit. Hun en sånn levende legende her I Grenlandsdistriktet. Hun betydde veldig mye for meg I min oppvekst I kristent fellesskap I Skien, og jeg husker enda godt hvor kjekt det var å komme hjem til henne på middag, spise god mat og få en god prat om livet med Jesus og å be sammen med henne. Det er sånne stunder som har formet livet mitt og vært med å sette kurs. Og så vet jeg at det ikke bare gjelder meg, men det gjelder veldig mange andre. Jeg et veldig enkelt menneske. Ja, hva mener du med det? Jo, jeg tenker enkelt. Jeg lever enkelt. Guds frykt med nøysomhet en stor vinning, så det. Så jeg utrolig enkel. Jeg snakker enkelt. Ja. For det viktig for meg at folk forstår. Ja. Og av og til så kunne jeg nok kanskje lagt det på litt et annet plan. Men jeg et enkelt menneske, og jeg et hverdagsmenneske. Ja. Ja. Og jeg kjenner en hverdagsgud. Hva betyr det for deg, å leve med Gud I hverdagen? Det betyr alt. Ja. Fordi at når jeg da, om søndagen ikke så farlig, da du på møte, og da vi sammen. Men det alle de seks andre dagene som jeg skal ut I jobb. Ja. Jeg skal treffe folk. Og det klart at det, som enslig da, og veldig engasjert, så det mange ting. Ja. Ja. Og jeg har mange ganger stått og holdt I dørklinka, jeg har gått om morgenen og sagt til Gud, ja, nå går vi. Ja. Ja. Og du vet hva dagen skal gi. Ja. Det deg jeg har holdt meg til. Ja. Du har ikke vært gift. Ikke hatt egne barn. Nei. Men allikevel, hvor mange barn du allikevel har hatt? Ja. Det går an å bli glad I andres barn. Ja. Kan du si litt om det? Ja, det har falt veldig enkelt, det. Ja. Fordi at jeg gifta meg ikke, da. Var det en opplevd at du ikke skulle det, eller var det... Ja, jeg bestemte det. Gjorde du det? Jeg gjorde det. Jeg tok en bestemmelse. Det her. Det tenkte Håkon. Det her gidder jeg ikke. Sier du? Ja, men kan du si litt om det? Ja, det var bestemmelse. Jeg bestemte meg, jeg ville ikke. Nei. Og det ikke det at jeg tok en bestemmelse fra min tidlige ungdom at ikke jeg skulle gifte meg. Nei. For jeg hadde noen små tilløp jeg som alle andre. Men jeg fikk det aldri til å passe. Nei. Jeg vet ikke om jeg tør å si det, jeg vet ikke om det er ikke du burde ta det. Nei, nei, vi ser. Men det var det at jeg tenkte, skal jeg gifte meg? Så må du være med en gutt, en kristen gutt, som har interesse av å vinne barna for Gud. Ja. Jeg må ha en som med meg på dette her. Ja. Og så må jeg kunne få en mann da, som jeg kan be sammen med. Ja. Og kjempe sammen med for Guds rike. Ja. Det fant jeg ikke. Nei. Og da husker jeg sa til Gud, hvis det sånn, så lei jeg det vær. Og da må du hjelpe meg å leve alene. Ja. Og det har han gjort. Ja. Og alle de barna, nå jeg tante til masse, som jeg tante til da. Ja, ja. Og det har aldri vært vanskelig å bli glad I andres barn. Nei.
Jeg tenker jo det med tante jo bare at du tar frem det. Ja, tante. Ikke sant, tante? Jo. Men tante Berit, ja, du jo tante Berit for så mange. Veldig du har vært min tante Berit. Ja. Du har jo vært så mange sin tante Berit. Ja, og du synes det festlig. Det fantastisk. Ja, det jo så, for jeg husker hva Jesus spurte meg en gang, han var en nordlending, ja. Så han, hvem du egentlig tante til? Det et godt spørsmål. For jeg hører det så mange som kaller deg for tante. Ja. Og de jo ikke familie engang. Nei, men det sånn det blir. Hvem du tante til? Ja, ja, ja. Så det var at jeg var tante til Knut og Turid. Ja. Det var vel det som var starten på det. Ja. Og så, var deres, så ble det deres venner igjen. Ja. Og så har det kommet til veldig, veldig mange da. Ja, det har det. Etter med året har det blitt mange. Og det jo festlig. Ja. Det det, altså. Jeg har jo en som går og besøker meg nå også. Han, ja. han kaller meg på tante, og han sa at jeg hørte alle andre sa det. Da tenkte jeg, kan vi jeg også? Ja. Ja. Det en ung mann som går her nå. Som går her nå, ja. Ja, ja. Han en festlig fyr. Ja, 20 år gammel gutt. Han 20. Ja. Ja. Og han fikk en melding fra tante Berit. Ja. Da vi treffes. Og ja da, han kom han. Ja. Og siden har han, det er ikke så lenge siden, 1. mai. Ja. Og siden så har han nesten, jeg har kontakt med han flere ganger i uka. Ja. Ja. Snakker om livet med Gud og ja. Utfordringer. Hva prater dere om? Vi prater, første gang han var her, så kan jeg huske, kjente han jo ikke, og visste liksom ikke, jeg visste jo ingenting om henne da. Nei. Så sa jeg, tror jeg skal lese litt i hvert fall. Så leste jeg salme 91. Ja. Som faren din ga meg en gang. Ja. Ja. Og da ble han kjempebegeistret. Ja. For det vers hvor det står at han skal gi sine engler befaling om at de skal bevare deg på alle dine veier. Ja, det tente han på. Det tente han på. Ja. Ja. Og det tror jeg har satt seg veldig, veldig godt fast. Ja, ja. Ja. Så sier jeg, han sier det at åh, så heldig jeg har vært som har kommet her. Ja. Men jeg synes det meg som heldig da. Ja. Så får lov til å oppleve sånne ting. Jeg blir snart 80 år. Ja. Og så får jeg lov til å oppleve at jeg får lov til å sitte og dele Guds ord og be sammen med unge mennesker. Ja. Da synes jeg at jeg heldig, Håkon. Fortell litt om det med eksamensvakt, da treffer du litt folk, treffer unge da mennesker. Da treffer jeg unge mennesker, ja. Og det har vært veldig interessant. Ja. Treffer mange, mange unge mennesker, og jeg har sett folk har sittet og strevet, og de har bit i blyanten, og de har svettet. Og jeg har bedt til Gud der jeg sitter, ja. For det er ingen som kan nekte meg, vet du. Nei, nei, nei. Og jeg har bedt til Gud, og har sett plutselig, åh, eller snarere. Det var det. Det er heldig de som har deg som eksamensvakt. Jeg vet ikke, det høres sprøtt ut for mange mennesker. Men det står, da i alle ting deres begjæringer kom frem for Gud, i påkast og bønn med takksigelse. Ja, det står ikke noen ting. Alle ting. Det står alle ting. Ja. Så Gud siler ikke ut. Nei. Tilfellet så gjør han det selv. Ja. Vi skal bare komme med alt. Vi skal komme med alt. Ja. Og da kan jeg like gjerne sitte og be meg at det mennesket må klare eksamen. Ja. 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 Og jeg har sett resultater. Ja. Så det er fortsatt den her berøringen altså, med folk. Og hele tiden. I det som skjer, be til Gud, vandre med han. Det de som interesserer meg. Ja. Ja. Og hvis ikke jeg hadde hatt det, ja, hva hadde jeg hatt? Men jeg et hverdagsmenneske. Jeg forteller om en hverdagsgud. Ja. Hverdagslige problemer som folk møter. Ja. Bruker bare de store tingene. Nei. Små ting er store nok, de. Det kan være det. Ja, for folk. Ja. Men jeg, hvis jeg skulle begynne på nytt igjen, ja. Så tror jeg han har gjort det samme om igjen. Ja, det har vært et rikt liv. Ja, veldig. Veldig. Veldig rikt liv. Jeg tror i Gud når noen spør meg forresten hvordan jeg har det. Ja. Og da sier jeg ofte at jeg tror jeg har det bedre enn de fleste. Ja, jeg tror. Ja. Jeg er ikke ferdig med livet. Hører meg ikke ferdig med livet, nei. Ja, det er masse som skal skje enda, tror jeg. Ja. Det er mye jeg skal få se.
sa det til Gud en gang kveld jeg kom hjem. Å Gud, la meg få leve til jeg er minst 90. Ja. Det er så mange som skulle vite hvordan det gikk med. Ja, men det der, det, jeg sier amen til den bønnen der. Ja.